Time is on my side. Yes, it is. Time is on my side. Hei. Velkommen til Bassbrunnen Takas. Ikke noe synging her. Å nei, det ikke Time Strike jeg snakker om. Men det faktisk annet spill jeg skal ha. Time and Space, som jeg ser her. Det spillet her veldig tidsbasert. Vi har team med glass som styrer alt vi gjør. Hvordan funker det? Før vi går videre, så vil jeg bare takke mine Patreon-støttere på patreon.com/takras, som har stemt frem at jeg skal vurdere det spillet her og anmelde det. Så hvis du også har lyst til å stemme frem hvilket spill du skal anmelde i fremtiden, eller skal anmelde i fremtiden, sjekk ut på patreon.com/takras, se hvordan du kan støtte der og få stemmer. Du kan også støtte på andre måter ved å for eksempel dele videoen, eller kommentere eller like den på Facebook. Så tusen takk til alle som støtter meg, og tusen takk til dere som hjelper meg å spre ord, rett og slett. Ok, nå sjekker vi spillet. Hello. I Time and Space så gjør alle handlingene basert på timeglass. For å gjøre en handling så må jeg ta snu timeglasset sånn, på en ting, vente til den renner ut, og når den tom, da kan jeg gjøre handlingen. Så, vi kan ta sånn timeglass, sånn, ta det, for å fortelle om spillet. Ja, god tid. Så, det handler da om å sende ut varer. Du produserer varer på skipene dine, og så må du reise til andre planeter og se på hvilke varer de ønsker å få. Ja, det er god å si. Så her er kubene i midten. Det viser da de forskjellige typer varer vi har. Og så har vi sånne tiles her, som du kan kjøpe for å oppgradere skipet ditt. Og det er tosidige, så det kan bli enda bedre. Ja, det er god tid. Ja, så har du to timeglass da, så du kan gjøre to handlinger på en gang. Så jeg sier jeg kan begynne på en ny handling nå, og et annet sted kan jeg si jeg gjør den handlingen der. Ja, god tid. Sånn føles det i begynnelsen. Veldig god tid. Men jeg har jo ikke forklart spillet når jeg har det, nei. Og etter hvert som spillet går, så vil du merke at åh, jeg trenger mer tid. Kom an, jeg må fort dit. For etter hvert som spiller møtes i midten, så vil du merke at ok, det handler virkelig om å være først et sted, og få tak i den tingen du vil ha før den går vekk. Og det er mye som kan påvirke det. Her en blå spiller med sitt blå skip. Dette her er hjemplaneten hans, med de svarte her, som er på en måte sånn beamstasjoner, at du kan teleportere gjenstander fra skipet ditt til andre planeter, eller noe sånt. Dette her er produksjonsområder, så hvis jeg tar Scientalman der nå, den renner ut, så får jeg en blå kube der. Disse kan da senere oppgraderes. Jeg kjøper sånne. Da produserer den to kuber samtidig. Så kan jeg til og med oppgradere den en gang. Og lage tre kuber samtidig. Veldig hendig å ha. Men det er litt problematisk også. Disse her kan jeg legge våre ved. Jeg kan godt legge den oppå der, sånn. Men da har jeg enda mindre av disse svarte til å transportere ting. Jeg kan også legge der, men da blir det vanskeligere for å kunne bestille nye varer. For det er så mye ting jeg tenker på her. I tillegg, hvis jeg får en av disse oppgraderingene, så må jeg legge den her nede, sånn. Og for å kunne plassere den, så må jeg bruke timeglass der for å legge den et sted i tillegg. Mye å tenke på. Men for å få poeng i spillet, så må du samle ressurser fra dine motspillere. Og du må gi ressurser til dine motspillere. Du ser her, dette her er varer som du ønsker å få levert til deg. Men du får ikke poeng på de forskjellige fargene, så lenge du har den fargen gjenstående her. Så du ønsker å kvitte deg med alle i en farge for å få poeng. Men samtidig så ønsker du å samle andre sine kuber ved å bestille deres varer. Så sier du, du har posert en gul og blå vare. Du reiser bort til grønn, som har lyst på en gul og blå, som har gul og blå inn hos seg. Hvis du klarer å komme bort til han, og legge disse bort hit, og sette en timer der, og så transporterer de bort mens skipet er på den grønne planeten, da leverer du disse, du bare legger de til banken, så får du disse av den grønne spilleren, og legger de under arket ditt. Da har du potensielle poeng, og det er sånn bittesmå symbol her som viser hvilken spiller de kommer fra. Men du må kvitte dem alle dine. Men si at en annen spiller kommer før det, så har du kanskje sløst bort masse handlinger på å ikke levere en vare. Forstod du det? Hvis du forstod det, så alle respekt til det, for det er litt sånn kompliserte greier. Men spillet handler om at du må ha
mange typer av disse markørene her som gir poeng. Og du får poeng, enda med poeng, avhengig av forskjellige spillere som du har handlet med. Så ved å ha masse markører av de, så har du mye poeng, men samtidig så må du også kunne selge, eller du må ta imot varer i samme farge også. Så du må virkelig kommunisere med andre spillerne. Så du må snakke med dem og spørre, ok, kan du ha etterspørsel på, to blå og en brun kube, så kommer jeg bort til deg. Så ok, jeg skal fikse det. Og så sier motstanderen, nei, vent litt, kan du heller lage etterspørsel av dette og dette, for det er nærmere, så jeg vil få det til tidligere. Så ok, ja, jeg skal tenke på det. Så legger han sin timeglass på den tingen som produserer varer, og så skal, eller etterspørsel, og så kan han velge da hva han gjør. Og så ser du, ok, han valgte det likevel, fordi du klarte å komme inn til, og han trengte den fargen mer. Masse kommunikasjon mellom spillere. Du må kommunisere med andre spillere her. Det er helt nødt, og alt er opp til dere på hvilken farge som er best, og ja, det er så vanskelig å holde styr på det. Og ja, du snur timeglass, og du har litt tenketid mellom hver gang, men samtidig så er det så mye som foregår av forhandlinger mellom spillere, og reise, og være førstemann til mølle og sånt nå. Som du ser nå, så er det tre planeter på brettet, og spillet går for tre eller fire spillere, så hvis du har fire spillere, så flipper du bare brettet opp ned. For dette er helt umulig å spille med to spillere, for da blir det liksom, det hjelper hverandre. Men med en gang du får den tredje personen involvert, så blir alt så mye annerledes. Du kan reise inn med skipet inn sånn. Og da må du velge å enten ta den brikken her, og legge inn på din hjemplanet for å beholde, eller legge i bunnen. Så si at du har lyst på en brikke. Åh, denne produserer jo blå og grønn. Nei, jeg sier helt feil farge. Brun og blå. Så du har lyst til å ha den, så du reiser bort. Hypp! Men så kommer rød og reiser bort dit før deg. Og han er ikke interessert engang for den, så han bare tar den og legger under. Det må han gjøre hvis ikke han kjøper den selv, eller tar den selv. Og så kommer grå og blå. Det var ikke det jeg ville ha. Det er jo akkurat sånn som den. Og når han reiser bort dit, så må han også huske å gjøre sånn her. Så disse brikkene er veldig forskjellige. De er jo da for å produsere ting. Eller du kan få mer etterspørsel på en gang. Det er så utrolig tidsbesparende å ha disse. Så er det å oppgradere de. Og du kan teleportere flere ting ved sånne. Har du tre på en gang. Eller bare en ekstra sånne for å sette timeglass på. For det er plassbegrensninger. Si at du har produsert gul og blå og brun sånn. Og du har kanskje en sånn en brikke her som du har lyst på å legge på planeten etterpå. Ok, da tar jeg timeglasset og legger det der, og når det renner ut, så kan jeg sette denne på en ledig plass. Og ledig, da mener ledig, kan ikke legge der, for her er det allerede markører. Jeg kan godt legge der, men da mister jeg den etterspørselsfunksjonen. Jeg kan legge der. Så du ser, jeg har masse kuber for alt nå, og de tar plass. Jeg kan ikke legge her, for det er ikke, du ser, det er ikke en sånn firkant der. Så jeg må skynde meg nå og få levert. Jeg kan heller ikke bare bytte ut disse etterspørselikonene. Nei, jeg må få en spiller til å komme til meg og levere en brun eller grå samtidig, eller bare en omgang, så de kan kvitte seg med disse og få ledig plass. Så du må behandle plassen veldig forsiktig på hjemplaneten din, og du må passe på at du har de riktige fargene du produserer, og at du har en spiller som lager den etterspørselen som du produserer. Men med et spill som er så avhengig av tid, så er det jo et spørsmål som alle lurer på. Er disse helt like? La oss finne ut av det. Det var så vidt. Det er snakk om millisekunder, eller ikke millisekunder, det er snakk om et par sekunder i forskjell. Den var faktisk lengst, og en av disse her var kortest. Det er ganske imponerende. Så, ok, det kan funke. Hvis du bare sjekker hvilke timeglass du har, og så kan du på en måte pare de opp, sånn at totaltiden, det renner ut samtidig, eller den som er kjappest er sammen med den som renner lengst og sånt, bare for å kompensere litt. Så, ikke verst. Og Stronghold Games har laget en app for spillet her, på App Store eller på Android Store også. Og den appen har da en timer som er for 12 eller 20 minutter, med bakgrunnsmusikk, som er sånn, retro, veldig sånn retro Tron-aktig, som passer veldig til grafikken her. Det er veldig stilig bakgrunnsmusikk som på en måte setter opp
tensjonen i spillet, men også atmosfæren, for det passer så godt inn. Og ja, det er veldig bra. Og når det er på slutten, så får du sånn nedtelling, vet du, sånn, ok, nå må vi skynde oss virkelig, jeg klarer dette her, jeg må snu 10 minutter, sånn, jeg klarer det ikke, jo, vent litt. Så, det var Time and Space. Dette spillet her, det er ganske så unikt, men det finnes et annet spill også som ikke skal ta på nå, som har mye av samme mekanismen. Men etter å ha lest reglene på det, så ser jeg at det her er mye mer strømlig i farmen, og jeg må bare vise teamet der, sånn, det er litt kult, sånn. Det spillet her er et hektisk spill når du kommer ut i det, for det er ting, du vil gjøre ting fortere enn du har muligheten til å gjøre det. Og det er alltid sånn reis mellom spillere. Men jeg liker det at det er så mye kommunikasjon mellom spillere. De må snakke med hverandre for å få de riktige varene produsert og de riktige etterspørslene. For det, alle har de samme ønskene. Selge varer så du kan fjerne disse etterspørslene for seg selv. Og ta imot etterspørslene for andre. Du vil ha fra forskjellige spillere, da får du mer poeng. Men jo sterkere sånn du har også, så får du... Det er så mye her. Det fungerer så bra. Det er bare det eneste at det er litt vanskelig å forklare. Og folk skjønner ikke helt forskjellen på det ene og det andre ofte. Og så underveis i spillet så kommer spørsmål, og det er litt vanskelig å bare pause det, fordi teamet sånn renner jo ut, sånn alt. Men et spill varer enten i 12 minutter eller 20 minutter, avhengig om du spiller introduksjonen eller det fulle spillet. Med introduksjonen så begynner du bare med noen ferdige fabrikker, som er litt oppgradert allerede, og noen varer i tillegg. Mens i fullversjonen så har du ikke det, og du må bruke tida selv. Jeg foretrekker fullversjonen, for da har du alle full kontroll på det de gjør. Det er et veldig kult spill, jeg synes det. Dette er jo da Pegasus-spillet sin utgave, men du har også Stronghold Games, som jeg har hørt at teamet som skal være med nøyaktig på. Og får bare stole på det, jeg vet ikke, det er bare noe jeg har hørt. Men jeg kan absolutt anbefale spillet her. Det er gøy, utrolig gøy. Og det funker veldig fint med både 3 og 4 spillere. Og med 4 spillere så vil poengene være mye høyere. For poengene ganger seg opp med forskjellige brikker som har forskjellige spillere på en måte. Så jo flere spillere du har fra, jo mer poeng vil du få. Så. Ok, det var Time and Space. Håper du har fått et bra inntrykk for spillet i andre sted, sånn at det her er noe for det eller ikke. Og ja. Takk for at du håper. Jeg håper å se den i neste episode av Brettspilltakers. Husk å like og dele den her, og gjerne komme til kommentarer også. Så snakkes vi.